Jeg vil bare starte med å takke for invitasjonen, og så vil jeg si at dere i HIV Norge har gjort en kjempejobb, og jeg har sett på det som dere har lagt ut på nettsidene deres, og jeg synes det er veldig god informasjon, og som praktisk virker som dere har virkelig tatt tak i mye, og som har betydning for mange. Og som du sa, Anne-Karin, dette har vært især og er fortsatt en ekstrem situasjon, og det har vært det især i starten, og det har vært det for oss, som måtte snu oss rundt, og mange av legene på poliklinikken har måttet trå til å jobbe med noe annet, og ikke bare legene, men også sykepleierne, og det kommer jeg tilbake til. Men vi gjør så godt vi kan, og det ser ut til nå at vi kanskje går inn i en fase hvor vi har litt mer kontroll og overskudd og tid til å ta tak i mer da. Jeg tror du kan ta neste slide. Så jeg har lyst til å starte med take home message før jeg går inn på min disposisjon og hva jeg har tenkt å si noe om. Og det store spørsmålet var jo i begynnelsen, og sikkert mange av dere lurer på fortsatt, det er personer som lever med HIV. Har de høyere risiko for smitte og høyere risiko for alvorligere sykdom ved koronasykdom, altså COVID-19 som det heter, enn personer som ikke lever med HIV. Og da vil jeg understreke at her er det veldig lite publiserte data. Og dette bildet er dynamisk, hvor vi får raskt mer kunnskap. Men av det vi vet så langt, så har personer med HIV hverken høyere risiko for å bli smittet med COVID-19, eller høyere risiko for å utvikle mer alvorlig sykdom. Og dette er da utsagn både fra Verdens helseorganisasjon, det er fra den europeiske AIDS Society og International AIDS Society. Ja, og grunnlaget for den informasjonen, det har vi fra 2 andre koronautbrudd med lignende virus, altså SARS på begynnelsen av 2000-tallet, om noe som heter MERS. Og så er det noen små studier fra Kina, hvor man ikke har sett noe høyere forekomst av COVID-19 blant personer som lever med HIV, som står på behandling. Og de få tilfellene med COVID-19 blant personer som lever med HIV, det har vært mild sykdom. Så langt så ser det ut til at de som står på behandling, og som ikke har et lavt CD4-tall, at de ikke blir noe hardere rammet enn befolkningen ellers. Men så tror man da at noen kan ha en høyere risiko for alvorlig sykdom. Og dette er jo ikke noe vi vet sikkert, men det er basert på antagelsen om at vi vet at denne gruppen er mer utsatt for infeksjoner generelt. Og det gjelder da personer som har lavt CD4-tall, og personer som ikke bruker HIV-medisiner. Og heldigvis så er det ganske få i Norge. Og så er det sikkert mange som spør, ja, hva er lavt CD4-tall da? Og da sier den europeiske AIDS Society, de sier under 200. Og det er jo fordi at vi vet at det er denne gruppen som er mest sårbar for å få infeksjoner. Og jeg støtter deres vurdering i det. Nå har jeg forsket i mange år på personer som har litt lavt CD4-tall, og det er klart at vi vet jo at også, det er ikke noe absolutt grense på 200, og at personer som har CD4-tall på 200 til 350, de har også litt høyere forekomst av for eksempel bakterielle lungebetennelser. Men om de har høyere risiko for COVID-19, det vet vi ikke. Men for alle praktiske formål så tenker jeg at det er under 200 at det er de som er de aller mest sårbare. Og så er det sånn at personer som lever med HIV, de som gruppe, de har høyere forekomst av andre sykdommer som kan gi de økt risiko, og det kommer jeg tilbake til. Da kan vi ta neste slide.
Så det jeg skal si noe om da, jeg vil si litt generelt om covid-19, eller også koronasykdom, hva det er, hvordan det smitter, hva slags symptomer man får, og hva som defineres som risikogrupper, og hva som er egentlig generelle råd til de gruppene. Og mye er basert på det som folkehelsa går ut med. Og så har vi fått oversendt en del hyppige spørsmål, som jeg kommer til å svare på, og akkurat de samme spørsmålene har vi svart på vår nettside på Polklinikken, og som HIV Norge også kommer til å legge ut. Og så skal jeg snakke litt om praktisk hvordan denne indirekte Polklinikken på Ullevål fungerer, og hva vi ser for oss i tiden som kommer. Da kan vi ta neste slide. Hva er covid-19? Altså, det er en familie av virus som heter koronavirus, og det inneholder mange ulike virus som gir luftveisinfeksjon, som regel bare en mild forkjølelse. Men så ble det altså i desember i Wuhan i Kina oppdaget et nytt koronavirus som gir alvorlig sykdom. Og det viruset, det er i slekt med et annet koronavirus som dere kanskje har hørt om, som ga SARS-epidemien i 2002-2003, som var lokalisert i særlig Kina, men i Asia, ikke i Norge. Men det er ikke helt det samme viruset. Og dette har da spredt seg til hele verden, og 12. mars så erklærte Verdens helseorganisasjon utbruddet som en pandemi. Og for å rydde opp litt sånn terminologi, så kalles da dette nye viruset SARS-CoV-2, og sykdommen har fått navnet covid-19, som betyr coronavirus disease. Kan du ta neste bilde? Og hvordan smitter det? Jo, det er hovedsakelig gjennom dråpesmitte eller kontaktsmitte. Dråpesmitte, det skjer ved at den som er syk hoster eller nyser, og så slynger de viruspartikler ut i luften. Og personer som står da i middelbar nærhet, altså 1-2 meter unna, kan få viruset på slimhinner i øyne og nese og munn, og sånn sett bli smittet. Så det er dråpesmitte i umiddelbar nærhet. Og så er det kontaktsmitte. Det kan skje enten direkte eller indirekte. Det kan skje direkte ved at den som er syk har virus på hendene sine, og så overfører den virus til andre personer. Og når andre personer da tar seg i ansiktet, så kan det overføre viruset til slimhinner i øyne, nese og munn, og bli smittet. Alternativt så kan det skje indirekte ved at den som er syk overfører virus fra hendene sine til gjenstander. Og at en annen person kommer og tar på disse gjenstandene, det kan være dørklinker, telefon, tastatur, og så tar seg i ansiktet igjen og overfører viruset til egne slimhinner. Det er de smitteveiene. Og neste slide. Og det er jo da, dette smittemåten gir jo da bakgrunnen for å endre de vanene som kan øke smitte. Altså vaner som forebygger smitte, det er da å unngå hoste ut i luften for de som er syke, at de hoster i et papirlommetørkle som de kaster. Eller hvis man ikke har det tilgjengelig, så må man bruke albuekroken, og så må man vaske hendene etterpå. Og det med å vaske hendene er viktig for alle, fordi det hindrer at du da overføre viruset opp til dine egne slimhinner. Så vaske hender når man har vært ute, alltid før man lager mat, før man spiser, etter toalettbesøk, hyppig håndvask, eller hånddesinfeksjon. Det er det samme. Men det er viktig å vaske hendene lenge nok. Neste bilde. Og hvis man blir smittet, hvor lang tid går det da før man blir syk? Det går i snitt 4-5 dager. Men det kan gå alt fra 2 til 14 dager, men 3/4 de får symptomer innen 1 uke. Neste slide. Og når er det man smitter andre da? Det er i all hovedsak når man har symptomer, og særlig de første dagene når man har symptomer. Og så tror man at man også kan smitte særlig det siste døgnet før man får symptomer. Men antagelig er man ikke like smittsom som når man har symptomer.
Og man tror også at det klart at de som hoster og sprer viruset ut, de smitter andre mer enn de som ikke har hostet. Neste bilde. Og hva slags symptomer det som typiske ved covid-19? Det ikke så lett å si. Men det som gjennomgående at det feber, hoste og tungpust. Så det mange som blir veldig slappe og slitne. Hodepine ganske vanlig. Noen opplever at de mister luktesansen eller smakssansen. Men det klart at disse symptomene her det som rapportert i studier som hovedsakelig fra innlagte pasienter. Og de færreste blir jo innlagt, så vi vet jo ikke like mye om symptomene for de som får veldig mild sykdom. Så det et vidt spekter. Og det synes jeg viktig å si at det jo over 80% får kun milde symptomer. Det få som blir alvorlig syke, kanskje bare 15% og enda mindre, og 5% som blir kritisk syke. Og hvis man skulle få symptomer, så det viktig å være obs på at i motsetning til influensa som kommer veldig brått, man blir raskt syk, så vil symptomene ved korona, det vil gjerne utvikle seg langsomt. Og de som utvikler alvorlig sykdom, gjør det vanligvis først ikke før det gått en uke, eller kanskje opp mot 10 dager. Så man må følge med. Og det å bli tungpusten, det et tegn på alvorlig sykdom. Da må man kontakte helsehjelp. Så neste slide. Så for de da som har kommet til, som ikke fikk med seg intro-slidet, så vil jeg da bare minne om og repetere at det vi vet så langt, så har da generelt sett personer som lever med HIV, hverken høyere risiko for å bli smittet eller for å utvikle mer alvorlig sykdom. Men at de som har lavt CD4-tall eller ikke står på medisiner, HIV-medisiner, de kan være mer utsatt. Neste bilde. Og så var det dette her med hvilke risikogrupper ellers i befolkningen, og som også vil gjelde personer som lever med HIV. Hvem det som mest utsatt for alvorlig sykdom? Og det som helt tydelig, det at det risikoen øker jo eldre du blir, og særlig hvis du over 65 år og oppover. Og den størst hos de aller eldste. Det det aller viktigste. Men så ser man at personer som har hjerte-karsykdom, inkludert høyt blodtrykk og diabetes, de overrepresentert blant pasienter med et alvorlig forløp. Men så vet vi jo at det med hjerte-karsykdom og diabetes, det jo mer forekommende blant de som eldre. Så det klart at dette henger jo sammen. Og personer som unge, og som har en velregulert grunnsykdom, altså at de har bare høyt blodtrykk, og det godt kontrollert, eller har en diabetes som godt kontrollert, så antar vi at risikoen for dem mye mindre enn de som eldre og lever med kanskje en ukontrollert sykdom. Så dette de hovedgruppene man vet mest om. Neste bilde. Men så det en del grupper man tror kan ha økt risiko for alvorlig sykdom. Men her vet vi mye mindre konkret. Og bakgrunnen for det jo fordi at man vet at dette grupper som mer utsatt for å få alvorligere infeksjoner enn befolkningen ellers. Og disse gruppene faktisk endret fra Folkehelsa sin side basert på internasjonal kunnskap allerede senest i går. Og grupper da som kan ha økt risiko, det da de som har en sykelig overvekt, eller hvis du har en betydelig nedsatt lungefunksjon. Og så sier det at personer med kjent nedsatt immunforsvar, og det kan jo da gjelde personer som lever med HIV, med lavt CD4-tall, eller det kan være personer som får cellegift som følge av kreft, eller at du har transplantert et organ, som gjør at du står på immundempende medisiner, eller at du bruker medisiner av annen grunn som demper immunforsvaret.
Så tror man at de som har en betydelig nedsatt lever- eller nyrefunksjon kan være utsatt. Eller hvis du har en sykdom, muskel- eller nevrologisk sykdom som gjør at du har dårlig lungefunksjon eller har dårlig evne til å hoste. Så det er neste bilde. Så er spørsmålet, hva kan dere gjøre? Og da er mitt sterkeste råd, det florerer masse nyttig informasjon i media, men det er noe også som er unyttig, og i sosiale medier så er det også feilinformasjon. Så jeg vil anbefale dere å følge med på Folkehelsa sine anbefalinger, eller på helsenorge.no, og absolutt også HIV Norge som er oppdatert. Og så bør dere ta medisiner, for både HIV-medisiner og hvis dere bruker andre medisiner for kronisk sykdom, som dere har gjort før, og opprettholde de planlagte kontrollene dere har, med mindre dere får annen beskjed fra helsevesenet. Og skal jeg si etterpå noe mer om disse vaksinene. Og så er det klart at det er mye vi kan gjøre for å optimalisere vårt immunforsvar, og det er jo sånn vanlig sunn livsstil med å sørge for å spise sunt og få seg nok søvn faktisk. Tema og røyking, det lurte man på om kunne være en risikofaktor, det har egentlig rykket lenger ned, så derfor har jeg satt et spørsmålstegn. Men det er klart at hvis man lever med HIV, så har man ekstra gevinst av å slutte å røyke. Men er antagelig ikke knyttet veldig sterkt opp mot risiko for covid-19-sykdom, altså, det vil jeg si. Neste slide. Og så vil jeg komme, før jeg går over til mer disse spørsmålene som dere har kommet med, så vil jeg bare gjennomgå de rådene som gjelder for hele befolkningen, og også da etterpå for risikogrupper. Og det som er konkrete råd for hele befolkningen, det er at man må, som jeg nevnte, det med å ha god hånd- og hostehygiene, og ikke ta deg så mye i ansiktet. Nå gjør jeg det selv. Og så kan man omgå altså faste partner og de man bor sammen med kan man omgå som normalt. Men man skal unngå å ha tett kontakt med andre og prøve å holde avstand både alle de andre stedene du oppholder deg, inkludert jobb. Neste slide. Og så skal du ikke ha kontakt med for mange av gangen, fordi da er det større risiko for at du får nærkontakt. Og større sammenkomster hjemme nå, det bør man utsette. Men dette er en krevende tid for mange, og vi må ta vare på hverandre, og sørge for å inkludere hverandre, og unngå stigmatisering og stenge folk ute. Og får du forkjølelse, eller andre symptomer på en luftveisinfeksjon, så skal du holde deg hjemme. Og der skal du holde deg hjemme til du har blitt frisk, og enda en dag. Så det er råd som gjelder for hele Norges befolkning. Og så har Folkehelsa, hvis du ser på neste side, der er det link til Folkehelsas konkrete råd til personer som er i risikogruppene. Og det er da i hovedsak da eldre, og da de som har dårlig regulert hjerte-karsykdom, diabetes, eventuelt også høyt blodtrykk, men ikke et velbehandlet høyt blodtrykk. Og da vil jeg også nevne de rådene som da de har i tillegg til de generelle rådene som gjelder for hele befolkningen. Da kan vi gå til neste bilde. Det er at da må man faktisk være enda mer nøye med hygiene. Ikke bare vaske hendene, men du må faktisk vaske mer nøye hjemme. Og særlig da overflater som man er ofte i kontakt med, som dørhåndtak, kjøkkenbenk, altså knotter, skapdører og så videre. Og du kan gjerne gå ut. Trene ute, gå turer, være ute, men du bør unngå steder hvor det er veldig mange mennesker, hvor det er trengsel og hvor det er risiko for at du kommer for nær på andre mennesker. Folkehelsa sa før, hold dere hjemme, men det har man gått bort fra. For det er belastende, dette kommer til å vare over tid, og nå går vi mot våren, og det kan være fint å være ute, og man finner steder i Oslo hvor man kan oppholde seg ute uten å være oppå alle andre. Men du skal ikke være sammen med de som har symptomer på luftveissykdom, og så bør du
begrense bruk av offentlig transport, og det gjelder særlig i rushtiden når det trangt om plassen. Neste bilde. Og butikken, der bør man prøve å begrense hvor mye man går ut og handler. I hvert fall hvis man skal gå i butikken, prøve å gjøre det på tider hvor det ikke så mange andre der, eller få hjelp og bestille ting på nettet. Og så det en anbefaling om at man bør unngå å passe mindre barn, fordi de ofte har veldig lite symptomer på koronasykdom. Og da kan smitte det. Men nå vil jeg bare si det, at faktisk kom en studie i går, en kjempestor studie fra Island, og de så ekstremt lite smitte blant barn under 10 år altså. Og hvis du bor sammen med noen som blir syke, så bør man prøve å unngå å være i nærheten av dem hvis man har mulighet til det. Hvis man har 2 bad, prøv å bruke hvert sitt bad. Kanskje ikke sove i samme seng hvis man har mulighet til å unngå det. Hvis man ikke har mer enn et toalett, så må man i hvert fall vaske det hyppigere enn vanlig, ikke bruke samme håndkle og så videre. Og være ekstra nøye med håndhygiene, og ekstra nøye med å vaske hjemme. Så det de rådene som gjelder til risikogrupper, da, og som vil gjelde noen av dere, men ikke alle. Jeg kan gå til neste bilde. Hva gjør man hvis man blir syk? Hvis du tilhører da noen av disse risikogruppene, så må man ta tidlig kontakt med helsevesenet hvis man tror man har smittet. Og hvis du får kraftige symptomer, som hoste, føler tungpusten og feber, så må du ta kontakt med lege raskt eller legevakt. Og så gjelder det for alle at hvis du blir plutselig alvorlig syk, så må du ringe 113. Eller hvis du får symptomer som gjør at du ellers ville oppsøkt lege, så skal du kontakte helsevesenet. For vi ser dessverre her på Ullevål nå at det noen som har gått hjemme med symptomer de burde oppsøkt lege med for lenge siden, og som du sikkert hadde gjort i en annen situasjon. Men det gode rutiner på sykehuset nå, sånn at risikoen for å bli smittet på sykehuset, den veldig, veldig liten. Så det ville jeg ikke vært bekymret for. Så det neste slide. Da går jeg litt over på de spørsmålene som har vært stilt, som vi har svart på vår nettside, og som legges også ut på HIV Norge. Og det et veldig viktig spørsmål som jeg skjønner at mange lurer på, det nettopp det om man mindre utsatt for å få covid-19 når man tar HIV-medisiner. Og bakgrunnen for det har jo vært mye i media om at det brukes noe HIV-medisiner i studier mot covid-19. Men hovedbudskapet at antagelig så man like mottakelig som de som ikke bruker HIV-medisiner. Det altså noen HIV-medisiner som kanskje kan ha noe effekt mot covid-19, men det vet vi ikke sikkert ennå. Og dessuten så gjelder ikke dette HIV-medisiner generelt. HIV-medisiner jo ulike. Og den medisinen det hovedsakelig har vært snakk om, det Kaletra, altså lopinavir kombinert med ritonavir. Der det mange studier, observasjonsstudier, hvor man har lurt på om det kan ha effekt ved covid-19. Men i en sånn observasjonsstudie så sammenligner ikke man med å ikke gi sånn behandling. Sånn at man kan ikke si sikkert at det var virkelig Kaletraen som var hjelp, eller at det var andre ting. Så har vi en litt større studie hvor man har sammenlignet da personer med covid-19 som har fått Kaletra versus de som ikke har fått det. Og den studien der så man ikke noe bedre prognose med de som fikk Kaletra. Men vi begynte med medisinen litt raskt, sånn at her det ikke endelig, vi vet ikke riktig enda, og det pågår mange studier som undersøker dette mye grundigere, blant annet en svær studie som ledet av Verdens helseorganisasjon, som går over hele verden, som også Norge med på. Men altså, det ikke så lovende data. Nå kan vi ta neste slide. Så det ikke grunn til å bytte HIV-medisin. Det ikke noe som tilsier at PrEP skulle ha noe sikker effekt, så det kan tas, og det skal tas på vanlig indikasjon. Og så det mange som lurer på hva med alle disse andre HIV-medisinene. Der vet vi alt for lite. Det noen
studier som viser at det sånn i teorien kan ha effekt. Kanskje. Men det vet vi fra all annen medisin, at det er veldig stor forskjell for hva man tror i teorien kan virke, til om det virkelig virker i praksis. Så enn så lenge så er dette uavklart og usikkert. Neste slide. Så er det noen som lurer på, altså når man lever med HIV, og hvis du jobber i helsevesenet eller i omsorgstjenesten, bør man da være på jobb eller ikke? Og da vil jeg si at dersom du er i en risikogruppe, altså hvis du har HIV alene med et høyt CD4-tall og bruker medisiner, så er du ikke i noen risikogruppe. Men hvis du er i en risikogruppe med da tilleggssykdom som hjerte-karsykdom, litt høy alder, diabetes eller flere av disse andre mulige risikofaktorene, så kan du be arbeidsgiver om tilrettelegging slik at du ikke blir eksponert. Så at du kan jobbe med andre pasienter, få andre oppgaver, hjemmekontor. Arbeidsgiver plikter å tilrettelegge. Og Folkehelsa sier at sykemelding, det skal du kun ha dersom omplassering eller tilrettelegging for hjemmekontor ikke er mulig. Og du trenger ikke å opplyse arbeidsgiver hvilken risikogruppe det tilhører. Det har ikke arbeidsgiver noe plikt til å vite. Hvis det blir problematisk, så kan man kontakte bedriftshelsetjenesten. Hvis man jobber innenfor Oslo Universitetssykehus, så har man egen telefonnummer og mail man kan bruke. Og det er også andre helseinstitusjoner som har bedriftshelsetjeneste. Og hvis ikke det er mulig, så får man eventuelt snakke med fastlegen og få en erklæring, hvor de skriver at det på grunn av sykdom er nødvendig. Neste bilde. Så er det dette med den pneumokokkvaksinen, det som kalles lungebetennelsesvaksine. Pneumokokker, det er en gruppe bakterier som er den vanligste årsaken til en bakteriell lungebetennelse i Norge. Og det kan gi alvorlig lungebetennelse, det kan gi hjernehinnebetennelse og blodforgiftning. Så det her er hissige bakterier. Og fra før av så er det anbefalt at alle over 65 år i Norge tar den vaksinen, og de som er under 65 år hvis de har en tilleggsrisikofaktor. Så har Folkehelsa gått ut med en presisjon nå om at man anbefaler at risikogruppene tar pneumokokkvaksine nå. Og det er ikke fordi at pneumokokkvaksine virker mot covid-19, det gjør den ikke. Men det er for å redusere risikoen at du skulle få noen komplikasjoner som følge av covid-19, for eksempel få en bakterielungebetennelse på toppen. Og det er faktisk mangel av pneumokokkvaksine i Norge nå, men personer som lever med HIV er prioritert for å få det. Så da kan dere sjekke minevaksiner.no. Alle som følges på HIV-klinikken hos oss på Ullevål, de skal ha fått tilbud om pneumokokkvaksine de første ukene etter at man fikk diagnosen. Og hvis du da ble vaksinert med 2 doser, så trenger du ikke påfyll. Folkehelsa sier at man kan kanskje ha ny vaksine etter ca. 10 år, men det tror ikke våre vaksineeksperter er nødvendig. Så vi kommer til å kalle inn alle over 65 år som mangler pneumokokkvaksine i løpet av mai. Men det er klart at dette er en anbefaling til alle personer som lever med HIV, men vi har ikke kapasitet til å sjekke opp alt dette nå. Og hvis dere finner ut at dere ikke er vaksinert, så kan dere eventuelt oppsøke fastlegen. Og da anbefaler vi det er 2 ulike pneumokokkvaksiner, så at man tar begge. Først den ene og så den andre. Og vi håper jo at vi får enda mer mulighet til å gjøre dette hvert, men så i utgangspunktet så er vi påpasselig med at de som går hos oss skal være vaksinert, altså. Neste bilde. Så hva med influensavaksine da? Som følge av alle de smitteverntiltakene som er kommet i Norge nå, så forsvant influensa nå. Så noe godt er det.
Og derfor er det ikke spesielt riktig å ta influensavaksine denne sesongen, men må huske på det til høsten. Neste bilde. Så litt om vår indirekte poliklinikk på Ullevål. Altså, vi ble jo nødt til å gjøre om dette til en indirekte poliklinikk, både fordi at mannskapet ble omdirigert, noen ble syke og noen ble satt i karantene, men også fordi at det er et pålegg fra Helsedirektoratet om at man skal ha minst mulig oppmøtepoliklinikk hvis det er mulig å gjennomføre på annet vis. Så det vil si at oppmøtet det ble omgjort til en vurdering av lege via journal, og at man ser på sykehistorien og blodprøver, og vi prøver også å ringe alle. Ja. Og denne ordningen, altså, denne blir i hvert fall forlenget ut mai, men vi vet jo ikke hvordan tiden blir utover det. Men poliklinikken vår, den er ikke lagt ned. Det er alltid minst en lege og minst en sykepleier her hver dag. Og det er klart at de som absolutt trenger å møte opp, de får komme. Og de som da skal komme, de må gjennom en sånn pre-triasjering, som vi kaller det, en sånn screening i teltet utenfor inngang 3A, der viser vi Kiwi, hvor man blir spurt om man har vært forkjølet, vært ute og reist eller har feber, som kan være risikofaktorer for at man er syk. Men hvis alt er greit, så får man en grønn lapp, og så går man til inngang 3B, hvor man får komme inn. Neste bilde. Og hvordan fungerer det? Jo, sekretærene våre, de ringer alle cirka en uke før. Alternativt, hvis de ikke får kontakt, så sender de SMS og brev om at blodprøven og oppmøtetimen er avlyst. Men dere står fortsatt i timebøkene, og da vil legen som har deg i timeboken gå gjennom sykehistorie og tidligere prøver, og prøve å ringe deg som regel. Men det kan være en annen lege enn det du egentlig var oppsatt til, for her må vi omdisponere ressursene daglig. Og så kan det være at du blir oppringt og kontaktet på et annet tidspunkt enn du hadde time, men gjerne innen den uken etter at du hadde time, altså i løpet av en ukes tid. Og vi prøver også å gjøre det på dagen, men det er ikke alt vi får til. Og så skriver vi et journalnotat som vi sender kopi av, og det kan du også lese i min journal. Og det har da HIV Norge lagt ut fin informasjon om hvordan man gjør. Så skriver vi resepter i utgangspunktet for 1 år, og beskjed om når du skal kalles inn til neste kontroll. Og klart at hvis vi da på bakgrunn av telefonsamtale eller blodprøver og det som står tidligere finner ut at nei, du bør komme hit, så får vi til det. Og når det gjelder, det er ikke så lett for de som hører på nå, men hvis man kjenner til personer som har språkvansker og har absolutt behov for samtale, så får vi til oppmøtetime med på telefontolk, så da er det bare å ringe etter poliklinikken. Noen har vært engstelige for at HIV-medisinen man bruker skal bli byttet ut som følge av nytt anbud. Det gjør vi ikke. Vi skriver ut medisiner som man sto på fra før. Og det er fordi at hvis man skal bytte HIV-medisin, så medfører det ekstra kontroll, og både av blodprøver og oppmøtekontroll. Og det har vi ikke kapasitet til nå. Sånn at vi prioriterer de personene som er nødt til å bytte medisin av andre grunner, bivirkninger og lignende. Så gjør ingen endringer ellers. Noen er bekymret for det om apotekene går tomme, og det er ikke grunn til å være bekymret. Vi har ikke fått rapporter om det, og helsemyndighetene jobber veldig for sikker tilgang til medisiner, og vi får beskjed hvis det begynner å bli manko. Men det er klart at hvis folk hamstrer og henter ut medisiner for mer enn 2-3 måneder av gangen, for et år av gangen, så blir det problematisk. Så vi sier at å hente ut medisiner for 2-3 måneder av gangen som ellers. Da blir det lik fordeling. Og hva med neste bilde? Beklager. Hva med resepter da på ikke-HIV-medisiner? Og vi prøver å være behjelpelige med det også. Men vi har fra før av anbefalt at alle skaffer seg en fastlege. Og nå anbefaler vi det i enda større grad. Og det er fordi at vi må bruke våre ressurser mest på det som
vi spesialisert på, det vi kan best, og at flest mulig får nytte av det. Og det faktisk mye fastleger kan bedre enn oss, og det bør de da ta seg av. Så for alle så det nyttig å ha en fastlege. Men vi strekker oss så langt vi kan. Så for å oppsummere, før vi går over til spørsmål, så vil jeg bare si at per dags dato så har vi ikke holdepunkt for at personer som lever med HIV hverken har høyere risiko for å bli smittet eller for å bli alvorlig syk av covid-19. Men de som har lavt CD4-tall, ikke bruker medisiner, eller hvis du har høy alder og samtidig hjerte-karsykdom, diabetes og eventuelt høy blodtrykk, da kan du være mer utsatt. Det viktigste man kan gjøre, det å ha god hånd- og hostehygiene, og så må man følge med på nettsider som gir fornuftig og solid og oppdatert informasjon. Og her oppdateres informasjon daglig altså. Så følg med på det, og ikke tro på alt du finner i sosiale medier, selv om det kan være mye som bra der også, helt klart. Men det kan være vanskelig å skille. Og i Norge, de gjør en kjempejobb. Da vil jeg bare si takk.